Holmes. Lille julaften. Ho-ho-ho, da er det lille julaften, dere. Jeg fjerner boksåpneren fra 22. Takk for i går. Ja, det var koselig. Det var god stemning. Surstrømmingslag. Yes, det er larver. Er det sant? Ja, ja. Det er larver. Ja, jeg ser det, ja. Få se. Kan de spises? Ja, det er derfor de er her. De skal ikke lukte på larver. Nei, enig. Ja, men kan de spises? Lever de? Ja, de er levende. Du ser det. Levende larver. Det blir meg. Nei da, det blir meg der. Det er deilig, Jon. Dette er da utsøkte larver fra Reptilparken i Oslo. Det mange ikke vet om larver, er at de er egentlig ikke så verst. De er litt sånn tøylige og bevegelige. Ja, holder med. Men det er liksom bare å få det i seg. Tygge litt på det. Par tre, eller? Nei. Par tre. Det er bare å tygge litt på dem. Bare en, er det? Nei. De var dritliten. Ja. Og så er det bare å slå på kvelden før kvelden. Grevinne og hovmesteren, og så er det jul.